Hei, og velkommen til Kulturhistorisk museum i Oslo. I dag skal vi se på utstillingen Skjevt utliv. Året er 2017, og i dag er det sosialt akseptabelt å være homofil. Men det har ikke alltid vært sånn. Og i dag skal vi se på utstillingen Skjevt utliv og høre hvordan det har vært å være homofil gjennom 67 år. Jeg og min kone Vibeke Hermanrud, vi ble spurt av Skeivt arkiv som har initiert denne utstillingen om å lage utstilling om skeivt uteliv i Norge fra 1950 til frem til i dag. Og da sa vi ja, det er kjempegøy å grave i arkivet, men så spurte vi Skeivt arkiv, hva har dere til oss som vi kan stille ut? Og så svarte Skeivt arkiv, vi har en fysikeske fra Metropol. Det morsomme her med denne fysikesken er jo det vi trodde først det eneste vi hadde når vi skulle lage utstillingen. Men selve denne Metropol-fysikesken er jo en effekt vi har fra det utstedet som er kanskje mest kjent i Norge, Metropol, som lå i Akersgata 8 midt i Oslo. Og det var det utestedet var et utested som ble laget av forbundet av 1948. Og det forbundet av 1948 var Norges første homofile organisasjon hvor man kunne være samlet. Og den organisasjonen, de startet opp utestedet Metropol for at homofile skulle få et sted å treffes. Jeg kan fortelle litt mer om akkurat et av de verkene til en av kunstnerne. Og han kunstneren til Finn Serk Hansen, og han har satt sammen disse, dette hovedverket her egentlig, som er kunsthovedverket. Og det er bilder fra en klubb i 1983. Den bildene, man kunne ikke ta bilder på byen. Det er derfor også vi trodde det var vanskelig å få tak i bilder. Men siste kvelden, BC heter den klubben, Boys Club, så fant jeg at denne klubben her er så viktig for meg, og jeg må dokumentere dem, hvordan det var der. Så den kvelden tok han med seg kamera, spurte de nærmeste vennene, er det greit å ta bilder av dere? Ja, sa de. Samtidig, så når han, kunstneren ser hva vi holder på med å samle inn originaler, så sier han at ja, men jeg har jo noe annet. Fordi når den barn stengte om natten, så var det DJ'en der, han slang ut singlene til bare, nå er det slutt, Boys Club stenger, og de singlene henger der, noen av de. Så vi har fått tak i originale singler fra akkurat den kvelden. Så det er en sånn morsom ting som er i denne utstillingen her da. Jeg synes denne utstillingen er en av de viktigste utstillingene som jeg opplever i det siste. Fordi det forteller om en viktig historie som bør fortelles. Og jeg synes det er en veldig fin og ganske passende sted å stille det ut på et museum. Historien av livene våre som homofile, og det er å sette det på et sted hvor det er verdt, på et museum, som på et historisk og kulturhistorisk museum. Så jeg synes det er en veldig, veldig, veldig fin måte å presentere vår historie på. Utstillingen går frem til 27. august, så det er fortsatt mulig å få den med deg.